Hello, hello. Can I? Man, what's going on, story, man? Enjoy the episode. Like and subscribe. Hva skal du sikre av denne? Yes, nei, men da vi ferdig med bildet. Er det noe mer dere ønsker? Nei, det er vel ikke det. Henne opp, Turner. Ja. Hva skjer nå? Det som skjer nå... Ja? Det er det at du blir slitet fremover. Hvorfor det? Hva har jeg gjort? Du har ikke bare en, og to, og tre. Du har fire gjenger på ryggen din. Det er bare, ja. Så hva er det der, tror jeg, tenk? 11 skudd i ryggen tok han. Oi, der kommer det bil. Ja, det er rått. Bare stoppe. Nei, vi stopper å prate med han. God dag. God dag, ja. Du som er fører av bil, har du mulighet til å komme ut av kjøretøyet? Ja, det er selvfølgelig. Rop på radioen, snakket politiet til stedet. Kom ut. Sånn, så blir det med meg. Og så tenker jeg at... Oi! Og så kan du som sitter i passasjersetet komme med meg. Nei, med pistol. Ja, de blir arrestert. Åh! Oh, hva skjer? Herregud, gutter! Gutter, jeg legger meg ned. Ta dekket! Dekke! Redd meg! Sånn. Leif, måtte jeg sitte i midten? Shit, det kunne gått skikkelig gærent der oppe, altså. Jeg var nervøs, altså. Skal vi bare debattere disse to, eller? Nei. Nei. Lås opp. Jeg har nøkkel. Nei, stemmer det. Ja, den er oppe. Han ene kan ligge i fanget vårt. Nei, det synes jeg ikke. Ja, men for faen da! Øppna din dør. Skru av barnesikringa. Oi, helsike! Ja. Ja. Da tenker jeg vi kan dimittere, så kan vi ta med han i stedet. Nei, vi burde. Au! Ja. Hvor er det ikke som driver ringen helt da? Hva er det som skjer her nå? Oh, shit! Jeg tror vi må passe litt på farta når jeg holder Tobias sånn. Fordi det... Normalt, da. Hva er det sånn? Jeg var nummer med i forberedt. Shit. Det var dårlig behandling av kollega. Mottatt så jeg har kontroll på en gjerningsperson. Hva da sa du nå? Jeg er ikke noen gjerningsperson. Alt handler ikke om deg, tror jeg det. Det er en... Nei, det har mange sagt til meg før. Jeg nekter å tro det. Jeg må sette penger over denne døra her på bilen. Ja, jeg kommer ned igjen. Du er lost. Gider du å sette på aircondition, eller? Gjerne P5. Vi står på P3 Classic, altså. Finns det? Nei, vet du hva. Vi er så fucked. Ja.
Jeg hadde ikke noe våpen på meg da, så jeg slipper litt billigere under der, velger jeg å tro. Ja, men jeg gjorde jo ingenting. Nei, du gjorde ikke det. Men du hadde den fremme til å gikk ut av bilen, det var litt dumt. Ja, men jeg, hvordan kan jeg ikke ha det? Det var det som var problemet, du skjønner hva jeg mener. Jeg tok opp baggen, jeg tok opp baggen for at den ikke skulle komme frem, og så bare lå den varme i handa mi. Jeg la den i handskerommet, for jeg er sikker på at det ikke samme skjedde meg. Ja, det var veldig smart. Faen. De bare, jeg bare, oi, fuck. Men så seriøst, jeg forventet egentlig at Stian skulle bare sprette ut og skyte i oss, så kunne jeg skutte deg også. Ja, egentlig. Han satt jo der som en liten buddel. Vet du navnet hans? Det tror jeg ikke. Nei, jeg sier ingen navn. Jeg er stokk dum. Skal jeg rappe litt på cella? Balaker er ikke noen snitch, men hvis du ikke gir ham bot, så forteller han deg alt, yo. Nei, det er jo ikke ordentlig dildo, da. Det er jo ikke ordentlig dildo, det greiene her. Åja, sånn, ja. Jeg synes at det her er ikke en ordentlig dildo. Lurt på hva dere har fiklet med der. Nei, jeg bare kikket på Marielle sin batong. Jeg tror hun tok meg feil fra hjemme. Den her er mye tjukkere enn den andre de har pleid å slå oss med. Og så har han et så stort hode foran. Er vi fremme snart? Ja. Er vi fremme snart? Du sitter jo bare på fanget og du ser jo hvor vi er, bro. Nei, jeg er faktisk ikke det. Er det broren din? Nei. Jeg snakket med en gangster i sånn, så jeg har fått litt sånn bro-språk og sånt. Ja. Det må du legge fra deg. Han kan ikke gjerne bare begynne å prate kebab-morsk, liksom, for det er liksom på de nivåene, da. Ja, slip meg ut. Sett dere her. Hør på. Hallo, bli med. Bli med. Ja, hva skal du gjøre nå? Hallo. Ta krutslandprøve, Annika. Kom an. Har du et navn? Hæ? Har du et navn? Hva da? Du har et navn. Oi, jo, jeg synes du sa for et navn. Jeg bare, hæ? Hæ? Nei, jeg heter Carl med C, Carl Aker. Er det C i Aker også? Ja, nei, det er ikke C i Aker, det er K i Aker. Og det er ikke Anker, det er Aker. Det blir ofte kalt Anker, Anker Hansen. Du kan kalle meg Carl. Det er C-Daddy, hva du vil. Bette å snu der. Om jeg har noe på meg? Hva er noe på deg som ikke burde ha på deg? Nå spør du godt. Jeg er litt usikker på at jeg har den grønne baggen min, jeg. En patron. Det var jo svært. Ja, men jeg sier jo det. Oi, nå går det gærent her snart, så du må putte en vannflaske rett i kjeften på meg. Ja, du må... Vi skal ordne det. Du har... ...sei med deg. Ja. Jeg sa jo jeg var fiska. En havets mann. Uglir ikke når jeg sier sånt, altså. Ja, da gir vi deg noe å drekke. Hvor er det nå? Har en litt halvrotten hubba bubba, vil du ha en, eller? Nei. Rotten hubba bubba? Nei, det er ikke så rotten, det er litt dårlig. Da er den jo ikke gammel. Den lukter bare litt. Perfekt, så går vi rett fram. Så er det din tur. Endelig. Må kanskje ta meg en liten kruk til, altså. Det er bare å spasere opp der. Vi må ta en sånn krutslam-prøve, da. Krutslam? Krutslam, ja. Kom inn. Ja. Du må bare stå på her litt. Vi må se, hvis du bare tar og holder frem med nevene dine her. Sånn, så blir jeg dreget ned papirlappen litt overalt her. Vi må se. Så litt bak her også. Perfekt. Vi må se. Det tar jo litt tid å få...
på infoen på det. Ja. Søren var det så jævlig, da. Du er nå brakt inn fordi vi trenger å undersøke dette. Hjelp meg hit! Hjelp meg hit, sier jeg. I bilen din hadde du også våpen på seg. Noe som styrket ditt mistanke. Hadde bilen våpen på seg? En i bilen hadde våpen på seg. Åja! Oh, så, du er her inntil videre til vi finner ut av litt randet. Og så får du mer beskjed etter hvert. Ja. Ok, ok. Ok. Og ellers? Fint her, ja. Det var på tide at noen svarte. Jeg må ha sånn knapp inn, bare så jeg kan ta kontakt med dere. Unnskyld meg her. Yes! Ok. Kan du se mange fingre jeg holder opp nå? To. Ja. Ja. Og det kom ikke opp noe i sted når du sjekket linjene på testresultatet ditt? Nei. Så ikke det heller, så. Her. En ta. Ja, vi held på med saken. Se der, fikk jeg den. Det er negativt, jeg har ikke fått kommet i gang med det. Hva du fikk? Ja, det var negativt. Men når jeg kom. Ja, ja. Kom her. God dag, igjen. Hei. Karl Akker med C. Ja, hallo. Akker min gjorde meg litt oppmerksom på at du hadde noe blod på jakken. Ja, det skjønner jeg. Når det har vært så mye skyting som det var på slutten her, så er det sikkert en av dere som har sprutet på meg. Akkurat. Så ikke du så blød. Nei, det går faktisk bra med meg, det er ikke jeg. Jeg satt i det siden av. Vi vil jo ta en liten DNA-prøve av det. Både blodet og deg da. Ja. For å matche litt. Skal vi se hvem det tilhører. Så da må vi ha jakken, takk, takk. Og så... Så må du bare gape opp her. Nei, faen. Må bare avvente litt. Ja. Yes, da er vi bedre forberedt, så hvis du bare gaper opp nå. Ja, måske jeg holde min oppe. Ukomfortabel å ha opp tingene. Dan! Ja! Jeg er straks tilbake. Ja, ja, ting tar tid, vet du. Ja. Vi må bare lese litt her igjen. Ja, men vi så. Innsatsleder. Nå har jeg begynt på en... Ja, man må bare lese litt ut der også. Mm-hmm. Ja. Nå kan... Nå må du hjelpe meg videre. Mm-hmm. Did you call? Ja, faen, hva drev min der, jeg. Hørte som om drev å nappe løken. Ja, nå nappe løken, ja. Det er ikke min sak, kjenner jeg. Det... Nei. Når er det du slipper meg, Lusa? Bare vent litt, Anna. Er du... Uskyldig, ja. Er du også keen på å sove, eller... Hørte du det?
minst deilige lyden jeg har hørt på lenge. Ja, ja det var ikke... Ja. Hvem tror du blodet tilhørte? Politibetjentene. Nei, prøv på nytt. Meg? Nei, prøv en gang til. Jeg vet ikke noe. Jeg er spent. Jeg skjønner jo ingenting. Altså, vi vet jo det da. Så du kan jo legge kortene dine på bordet. Jeg antar jakka ikke er mulig å få tak i. Ja, det er bevismateriale. Hæ? Ja. Hvordan kan det være det? Nei, det var jo bevis på den da. Han er det nå. Hva faen? Helvetes telefon. Tror du har defekt ringelyd på den der? Ja! Ja. Jeg tror egentlig du skal sitte på den siden, men det er ikke så jævlig nøye. Jo, jeg kan sitte på den nøye siden. Ja, ja, det blir rett. Data da, kanskje det ikke min data. Ja. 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 Har du lyst til å forklare deg? Ja. Ja? Ja, jeg var oppe i skogen og skjøt. Jeg fikk aldri skutt, mener jeg. Og jeg hørte noen skudd fra demningen. Jeg vet ikke så mye mer enn det. Kanskje du kan opplyse meg? Å? Jeg er helt sikker på at du forteller alt, så du vet. Ja, jeg var oppe med Leif da. Vi var oppe og skulle skyte litt med den pistolen jeg har. Grat. Det er kanskje litt dumt at vi har hørt at dere er helt på feska da. Ja, vi fisker også faktisk. Jeg har fisk på meg. Dere fisker også, ja. Ja, fisk, jakt og fiske? Ja. Hvor hånd i hanske det? Akkurat, hva du jakta med? En gammel pistol som jeg kjøpte på antikkbutikk. Dritkul. Kjøpte han på antikkbutikk? Ja. Akkurat. Ulovlig å bruke pistol til jakt. Jeg har jaktlisens. Du har ikke lisens heller? Jo, jeg har jaktlisens. Du har jaktlisens? Ja. Da vet du det at det er ulovlig å bruke pistol til jakt. Ja, men ikke snakk om å liksom... Det var ikke jakt, det var jo for overskyte, da. Overskyte? Overskyte, ja. Akkurat. Men da er jo ikke jakt, er det? Nei, da er det fiske, da. Fiske, men i hvert fall jeg hørte... Brr, det er jo ikke fiske heller. Fra demningen der. Ja, hva du så fra demningen der? Jeg hørte skudd, masse skudd, og jeg gikk kjapt. Drr, drr. Akkurat. Det var ikke noen pistol jeg gikk med. Det var mange personer, så du det? Jeg så kanskje fire stykker da, så totalt så bare, eller fem, bare fem tror jeg. Fire eller fem stykker, og totalt med meg og Leif kanskje var seks stykker som var totalt oppe på stedet. Grat. Hvem som satt inn i bilen som du kjørte ned fra demningen? Ja, nei, jeg mener, hæ? Dere var tre stykker i bilen. Ja. Kan du også være med i bilen? Ja, det var... Det da? Burde du kanskje vite hva det er slags venner du har med deg oppå skyte, slash, jakt, slash, fisketur? Det var meg og Leif. Og? Stian, nei faen, jeg mener Sørensen. Ja, jeg vet. Jeg må bare vite om du vet. Vet hva, ja, hva, ja. Hva Sondre heter? Sondre mener jeg. Sondre? Sondre, ja. Åja, jeg har etternavnet på han da. Martinsen? Sondre Martinsen, ja.
Men vi kan jo være enige om en ting, at det er jo litt dumt om du sitter her og lyger, tror du ikke det? Jo, kanskje. Jo, kanskje. Jeg ljuger ikke, altså. Jo. Altså, jeg vet jo hva han heter, han karen der. Nummer 3. Han såkalt Stian et eller annet. Kan du vekke, hvis du vet det, så må du fortelle meg da, så kan jeg kanskje si det. Ja, men jeg tror du vet det også. Ja, jeg, Sondre Martinsen. Men jeg vet ærlig talt ikke hva Stian gjør i bilen, altså. Kjenner han ikke så godt. Du vet ikke hva han gjorde i bilen. Nei. Det er Leif sin bil som må spille Leif. Leif sin bil? Jeg tror vi plukket Stian opp, ass. Jeg ble veldig stresset, så jeg husker ikke helt. Så du vet ikke hva han heter, da? Nei, men... Hvis jeg får... Nei, jeg vet ikke. Nei. Kan jeg fortrøste deg med at han etterlyser han er såkalt Stian, eller Sondre, eller hva faen du sa? Så du har ikke vært på demningen selv? Men, nei, jeg var bortenfor. Så du har aldri vært på demningen? Nei. Ikke på selve demningen. Så tilbake igjen til det blodet på denne jakken din. Ja. Ja. Du er helt sikker på at du ikke vet hvor du kommer fra, eller at du påstår at det er politibetjent sitt. Jeg er ganske sikker på at det er politibetjent sitt, altså. Ellers må det være at det skjedde noe bort på demningen der, og så har den politimannen overført blod til jakka mi, da. Kanskje han ikke vasket seg. Ja. Men så er det å si det at det er ingen ut av de politibetjentene som står på deg som har vært på demningen. Nei, da er det litt merkelig. Ja, da er det jo litt mer merkelig. Ja, jeg vet. Hvor mange var dere totalt der oppe? Der du hørte på. Hvem var den banka? En mann, jeg husker ikke hva sånn klær han hadde på seg, men... Han så litt sånn anstendig ut, tror jeg. Litt sånn buksene, genseren oppe i buksa og dresssko og sånne ting. Klart. Hvor er det, det skjedde enda? Jeg tror jeg skjedde bort på demninga da meg og Leif sto bort på grusveien der. Så vi liksom glimt bort på det der. Ja. Var det før eller etter det var skyting? Det var før. Det var før? Det var før, ja. Du vurderte ikke å ringe politiet da? Nei, jeg trodde det var Fight Club. Du trodde det var Fight Club? Ja, og når de skjøt da, så tenkte jeg bare på å komme meg ut derfra. Fight Club er jo sånn... Ja, du tenkte på å komme deg ut derfra. Ja, når de begynte å skyte, ja. Ja, så da valgte du å kjøre etter de. Ja, han blæste jo ned i ryggen med teknikk. Nei, oi, ja, han blæste ned i ryggen med teknikk. Ja, så valgte du å kjøre etter bilen. Nei, kjøre vekk. Etter bilen. Ja, vi kjørte vekk fra... Åstedet, hvis jeg kan kalle det det. Dere kjørte vekk fra Åstedet, ja. Med Tekni, da. Nei, Stian er Tekni. Nei, jeg vet ikke han. Stian er Tekni, ja. Nei. Kan han ha det? Jeg vet ikke. Ja. Det er veldig interessant. Stian hadde Tekni, ja. Uff. Grått. Så ikke Sondre. Kanskje det var Sondre. Jeg ble stresset, ass. Så jeg bare... Vi bare plukket han opp, ja, ass. Ja. Du bare plukket han opp. Ja, vi trodde han var ute og haika. Ja, ja. Hvor plukket han opp igjen? I demningen. Akkurat. Hvor kom løpet med fra? Det var etter skytinga, det. Det var etter skytinga. Det var etter skytinga, ja. Akkurat. Så etter skytinga så hentet dere bare en helt vilt fremmed person. Ja, det høres kanskje ikke, men vi tenkte at vi må redde den da. Bare sånn. Han så veldig fredelig ut. Ja.
som tilfeldigvis hadde Tekni også da, med seg. Ja. Ja. Litt merkelig. Nei, det vet jeg ikke noe om. Nei, du putter ord i munnen på meg. Det er jo du som sier det. Nei, du sier Tekni. Jeg har aldri sagt Tekni. Tek 7, Dim. Det snakker jeg om. Tek 7, ja. Akkurat. Nei, jeg synes det er jo litt merkelig at dere velger å kjøre rett etter gjerningspersonene, da. Jeg vet ikke om han er gjerningsperson, jeg, da. Nei, men du hører skyting, og de kjører på stedet, og du føler etter. Ja, og så hopper han i baksetet, og så... Ja. Ja, kanskje... Altså, hvis noen hadde skutt, så hadde jeg kanskje ikke følt etter bilen deres. Ja, vi følte ikke etter kanskje, bilen. Det er kanskje litt dumt. Nei, det gjorde vi ikke. Jo, det gjorde dere jo. Gjorde jeg det? Ja. Jeg tror møtte dere jo. Var det gjerningspersonene? Det vet ikke jeg noe. Nei. Da, jeg tror de kjørte oss. Da tror jeg de har kjørt forbi oss. Fra tre sider opp til denninga. Da tror jeg de kjørte forbi oss, de gjerningspersonene. Ja, de gjorde det på slutten. Ja. Nei, og så har vi jo den jakken din da. Ja. Ja. Nei, hvis du sier at Stian var gjerningsperson, så må det ha kommet blod fra han over på min jakke, da. Det gir jo mening. Det var han gjerningsperson. Hvis det er det du sier, for han satt jo rett bak meg, da, så da gir jo det mening. Hva var det det? Var ikke de i den andre bilen som var gjerningsperson, da? Jo, men du sier at Stian var gjerningsperson. Det var de som var gjerningsperson, da. Du sier at Stian var, så da gir det mening at jeg fikk blod på meg. Jeg vet ikke hvem som var gjerningspersonen. Men det gir jo mening hvis det var Stian plutselig, hvis jeg fikk blod på jakka min da. Akkurat. Gjør du ikke det? Hvis det er det du mener? Nei, ja, det spørs jo. Så han Turnitech kødda mye med noen venner av meg. Ja. Jeg har kødda mye med en som heter... Ja, det var det. Jeg husker ikke navnet på de gutta. Nei, jeg husker ikke navnet på vennene dine. Det er jo Tommy Olsen, jeg tror han første da, men han er jo det lenge siden. Han tørner til å kødda noe jævlig mye med han, men han forsvant jo fra vennekretsen vår da, på en måte. Så han har vi ikke hatt kontakt med, men tørner til å være jævlig slem mot han. Jeg husker han ble kidnappet en gang liksom. Og jeg tror Stian også ble kidnappet samtidig. Men vi har ikke noen kontakt med Tommy mer. Nei. Har du noen kontakt med Turntech? Vi? Ja. Nei. Nei, jeg har ikke hatt det. Nei, jeg tror ikke det egentlig. Så det er ikke noe grunn til at blodet på hans har endt på din jakke, da? Er det hans blod, ja? Nei, hvordan det kom... Det vet ikke jeg. Det må ha vært... må ha skjedd noe underveis der, da. Ja. Må det. På en jaktturen, som ikke var en jakttur, som var en skyttur. Ja, det stemmer. Basert på de bevisene vi har innhentet, klaringen det jo. Ja. Det blir jo du siktet for enkelte paragrafer. Vi da siktet for grov vold og trusler. Befatning med våpen i eksplosiv og hensikt til å begå en grov straffbar handling. Ja, nå er det ikke jeg som skjøyt. Nei, hva? Hæ? Nå er det godt jeg holder kjeft om alt. Ja, det var jæklig god på det. Yes, nei, men får du kose deg her i... Jo, takk. Jeg ønsker at du skal... Ja, det er noe jeg har tatt inn, ja. Takk. Ja, det er ikke lagt i... Nei, men du får kose deg her i 40 måneder, så blir det bra.